Hallo, velkommen tilbake, det er Kristin 1. Du må komme her til hjelpe. Må jeg komme her? Ja, ja. Selvsagt. Ja, her er Kristian. Ja, yes, her er Lasse. Nå har dere fått tid til begge to. Nå har vi fått natt og vann. Er det godt vann? Det er det på, tydeligvis. Tydeligvis? Nei. Masse tydeligvis i dag. Masse tydeligvis, sannsynligvis. Nei, vi kan vel gå inn og vise litt da. Ja, det er jo ikke sommer til liksom disse PC-ene. Det er litt mer ikke lyd her. Ja, vi kan håpe dere hører oss. Så ser vi at vi spiller med en kaffe. Jeg spiller ikke noe. Hva heter du da? Magnus. Heter du Magnus da? Ja. Yes. Og da, det er det du ikke heter. Yes. Det er Odd G. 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 Yes. Hvis du går videre da. Hva kan jeg ta over? Ja, jeg tar over. Hva gjør du på da? Skal du sås? Skal du sås? Hva faen? Det er en vlog, vet du. Yes. Hva kaller du? Nei, kvalvannet. Så heter YouTube da. Er vi ikke på YouTube nå? Ja. Masse random shit. Du på YouTube? Nei. Jo. Du går ut på YouTube? Ja. Det er YouTube all the way. Du. Yes. Vi har ikke så mye å gjøre egentlig. Men ikke to. Folk går her borte. Dette er vlogg. Hva liker dere dette her? Ja, ja, ja. Knøtsjekk. Ja, ja, knøtsjekk. Hva er det? Huset, som... Jeg vet ikke hva å finne det. Det er en av huset. Det er meg. Så, yes. Det er de som styrer... Kjøsken! Ja, kjøsken. Yes. Alt i god snakken her. Det er godt, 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 godt. Så det... Ja, ja. Yes. Det er vel mer scenen i midten av rommet. Jeg har gått til Håkon da. Så... Det er sånn løgnvlogg i dag. Ganske løgnvlogg. Det er da, Håkon. Sjef, er du på YouTube? Første gang? Ja, ja. Ikke første gang, ja. Hva er du på da? Jeg spiller LOL. Spiller LOL? Ja. Yes. Der, Erling og... Smil litt da. Smil deg, yes. Jeg tror vi kan filme det så bra. Neida. Å, vel gutt, den var jo da. Å, gitt mine. Halvende øye. Er du på noe? Jeg så ikke. Neida, men det blir ikke alt for i dag. Jeg kan jo ikke det, sant? Nå går vi bort til våres folk. Våres folk. Nei, vi har ikke det. Du vet da, det er jo Global. Global Supreme. Yes. Også er det en KF da. Det du på deg, er det intens? Ja. Det er ganske vanskelig. Plutselig kick da, hvis ikke det. Han spiller CS, som sagt det er. Så må Lasse sitt setup. Nå har vi lagt oss litt. Yes. Så du kan gå til Kristiansen. Yes, jeg har sett opp mitt. Det er... Her er Marius. Smeller gass bare så kan jeg etter. Smeller gass bare så kan jeg etter. Ja, og så er Lidvei. Helt indorst. Det er litt åkord. Det er ganske åkord, ja. Den er kaps nå, hva andre vei. Men det er jo, vi snakkes i en episode. Ja, en episode, ja. Det blir sikkert i morgen, for meg. Hva vil du si? Ha det ut, og...
ble litt sånn dumt. Men, ja. Ganske dumt, ja. Nei, det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Aldri dumt. Det var 16-18 minutter. Rett vekk, snakkes neste episode. Like abonner på kanalen, og ja. Snakkes med.